Da er det på han igjen med disse munnbindene. Jeg trodde vi nå skulle være ferdige med det. For nøyaktig ett år siden så sa beredskapssjefen i Segderen, Henrik Mørk, at det nok kom til å gå ut i 2021 før vi kunne se slutten på pandemien. Men nå er det slutt på 2021, og Jostein Harm, kommunedirektør, dette ser vi ikke enden på ennå. Nei, vi gjør dessverre ikke det, og det er vel ikke så mange som hadde sett for seg at dette ville ta så lang tid. Vi er fremdeles i en pandemi, det er det ingen tvil om. Smittetrykket øker nasjonalt, også i Sigdal. Og per fredag 17. desember så var det 16 personer i isolasjon og 34 personer i karantene. Vi forventer at det fortsatt vil meldes om nye tilfeller, både i tilknytning til den eksisterende smitta, men også nye tilfeller med andre smitteveier. Men hvordan ser du da på den situasjonen der? Er det alvorlig for Sigdal? Ja, det er krevende, fordi altså, i Sigdal er det ofte svært korte smitteveier mellom berørte private husstander og de kommunale helse- og omsorgstjenestene, og derfor så er det så viktig at hver enkelt av oss tar ansvar og sørger for at grunnleggende smittevern blir fulgt. Og det eneste som vi hjelper nå er at vi alle etterlever smittevernrådet. Det aller viktigste det er at vi sier ja til tilbudet om vaksinering. Situasjonen er heldigvis annerledes enn i fjor da, ettersom de aller fleste er vaksinert, og da blir vi mindre syke enn tidligere. Tine Nordmann, ordfører, du sa at vi kom til å få en anslens jul for ett år siden. Du kan nesten gjenta det samme. Ja, på mange måter kan vi det, men samtidig så har vi jo lært noe, og nå må vi ta fram igjen litt det som vi har hatt med oss i pandemien, dette her med å ta smittevernregler på alvor. Og så er jeg jo veldig klar på at dette her skal vi få til sammen, men det krever litt ekstra motivasjon igjen, fordi at vi har fått noen restriksjoner, men det må til, skal vi få smittetrykket ned på landsbasis. Og så synes jeg våre innbyggere er utrolig flinke til å ta imot de råda som kommer fra nasjonalt hold. Vi gjør som vi får beskjed om, og derfor har vi jo heller ikke veldig mye smitte i bygda. Så jeg vil jo benytte sjansen til å berømme innbyggerne våre for å ta ansvar. Og så må jeg jo si igjen, som vi sa i fjor, vær oppmerksom på, hvis du er syk, så gjelder det da å ta en hjemmetest og følge med på den. Og skulle den slå ut, så ta kontakt med smittesporingsteamet og få tatt en ordentlig test. Og dette som vi vet nå så godt. Og vær hjemme hvis du ikke er i form. Ellers så håper jeg at folk kan få en så fin jul som mulig. Det er jo nå åpnet for å være sammen de nærmeste da, inntil 10 og en gang med inntil 20, og da må det i hvert fall være rom for et juleselskap med nære og kjære. Det er nå mitt håp at alle får til det, og så må vi bare håpe og tro at jula blir så bra for alle sammen. Mm. Og så får vi jo en del gjester, hytteeiere, besøkende. Og vil du si til dem, bør de holde seg hjemme? Nei, våre fritidsbeboere skal ikke holde seg hjemme hvis de er friske. De er varmt velkommen til å feire jul og nyttår på hyttene. Men vi sier at hvis du er syk eller hvis du sitter i karantene, så skal du være hjemme i bostedskommunen din for å ikke legge ytterligere press på våre helsetjenester. Det er en sånn liten reminder som vi også sa i fjor, og det var en anledning nå til å minne på igjen. Men samtidig så vil jeg jo si at fritidsbeboerne våre er opptatt av å opptre korrekt, så jeg føler meg trygg på at de ivaretar også Sigdal med å være bevisste på hvordan de lever sine liv. Men er du frisk, så selvfølgelig reis på hytta. Det går helt fint. Men nå er det jo kanskje en del som da blir litt alene i jula og nyttårshelga, Tine Nordmann. Og vil du si til berørte andre, nær slektninger, venner?
Ja, altså, jula det samhold og fellesskap. Det liksom det vi forbinder med julefeiring, være sammen med de vi har nær oss i familie og venner. Og de fleste av oss har et nettverk og har mange å være sammen med, men det noen som ikke har det. Og mitt budskap at hver og en av oss må være litt rause, tenke litt på de som også alene. Ta opp telefon, ringe eller stikke i hvert fall på trappa til dem du kjenner og veksle noen ord og kanskje ha med en liten julehilsen. Jeg tror det kan bety utrolig mye, og også kanskje en følelse av å være til hjelp og gjøre en god gjerning før jul for den som også tar det initiativet. Så det vil jeg oppfordre til. Jostein Harm. Du startet jo sendingen med å si litt om at det var et år siden forrige sending, men nå har vi jo hatt en situasjon i snart 21 måneder, og jeg jo imponert over den innsatsen og ståpåvilja som legges ned ansatte hver eneste dag, slik at vi kan levere gode kommunale tjenester til befolkningen til tross for en utfordrende situasjon. Og jeg har også lyst til å rette en stor takk til frivillige som bidrar på ulike måter til at vi klarer å håndtere situasjonen på en svært god måte. Det må jo være en veldig hyggelig hilsen til de ansatte i Sengdal kommune. Og Tine Nordmann, ordfører, du har sikkert også en julehilsen til innbyggerne. Ja, kjære alle innbyggere og fritidsbeboere i Sigdal. Vi står igjen overfor en litt annerledes jul enn det vi kanskje hadde tenkt. Men vi klarer det. Det jeg helt overbevist om. Jeg håper alle får en så fin og rolig julefeiring som dere kan ha. Og håper dere får noen gode avslappende dager. Så riktig god jul til alle. Jeg håper jo også at alle nå får mulighet til en svært velfortjent avkobling og kan feire jula med sine nærmeste. Og jeg ønsker alle en riktig god jul og et godt nytt år.